Føler du noe, eller hva føler du i dag? I dag en mix av alle følelser. Det jeg trist for at det tar slutt. Jeg spent på å gjøre dansene. Og jeg gleder meg til å danse foran alle. Og det liksom, det slutten på et kapittel. Et veldig, veldig fint kapittel. Hvordan treningen opp mot kveldens sending går da? Nei, det blir jo mer og mer intenst, ikke sant? Mm. Så det blir jo flere og flere timer. Og denne uka her så har vi vel snittet på en 14 timer om dagen. På Ja. Så det blir mye, men det det som gjør det verdt det. Hva gjør du hvis du vinner Skal vi danse i dag da? Ja, hvis jeg vinner eller taper Skal vi danse, så gjør jeg akkurat det samme. Jeg kommer på feste. Feste, ja. Ja, vel, lykke til det. Tusen takk.